att det är som Johan beskrev i sted, att det är en maritimt patrullefly. Det ble brukt i stor grad under 2. verdenskrig, både i Stillehavet og Atlanterhavet. Det ble også brukt veldig mye av norske besetninger på 330 og 333-skolen. Og så har vi Katalinaen inn fra syd. Karakteristisk profil. Den har kontører på vingetippene, utgjør en del av vingen. Dere kan sikkert se det. Du setter de ned når de lander på vann, for balansen sin skyld, og det får vi se demonstrert litt senere.